man gikk og samlet da, og hørte det da. Ja, det en hel del. Jeg har ikke helt oversikt. Men jeg har sluppet å ta i bruk den ekstra harddisken jeg fikk av Gabriel. Men det er sånn på grensen til det. Så det er noen ord, altså. Det er jo det. Ja. Hadde det vært en etappe til, så måtte jeg tatt i bruk den harddisken. Men harddisken, den er jo kul nok til små reiser uansett. Altså. Jeg brukte den ikke uansett, så den er jo litt liten til å brukes til noe normalt for så, vet du. Jeg kan tenke meg at den må jo være ganske passende til å koble til stereoanlegg i bilen. Ja. Jeg har ganske mye musikk på... Har du prøvd å spille musikk igjen? Ja, det funker jo fint det. Men det står ikke noen begrensninger på hvor stor man kan være, altså. Så i hvert fall en sånn liten harddisk, det må jo kunne gå fint i alle fall. Og det er ganske mye musikk. Du har vel brukt den mest til å spille USB-filer med på stikk, da. Ja, da. Ellers må du jo drive og brenne CD-er, og det er jo sånn som du gjorde før i tiden. Ja, det er liksom så mest av det. Ja. Jeg har så mye ubrente CD-er og DVD-er i kjelleren at jeg aldri har behov for å kjøpe en eneste CD, i alle fall. Kommer det arva de vekk, jeg også, som de har på en måte, altså. Det var... Ingen andre som ville ha det. Penning, så jeg brenner ikke CD-er og ikke solbrenner. Jeg kan ta de jeg, da. Men det ender vel opp med at Penning får de allikevel. Jeg klarer ikke å brenne de opp. Nei, det blir vel hevende da, tenker jeg.